kan det være en sniper som tror han er jævla kul? Som du ser? Ja, han satt seg i bilen og kjørte igjen. Kan du være snill å komme hit, nå som jeg ligger med 249 min? Skal du høre? Ja, hørt. Sjekker du øret, skal jeg følge litt ned hvis bilen kommer. Ja. Er det bil? Det er bil. Kommer, han kommer rett mot oss. Skyt! Tok du han ene? Jeg tok han ene. Nei, jeg tok den andre. Jævlig bra. De skudda vi hørte til høyre da. Ja, de har jeg glemt. Lyter du? Ja. Jeg lyter han andre. Disse må jo ha. Ja, han har hjelm hvertfall. Bra, vi må komme oss vekk. Det er når du... Jeg trekker meg litt ned. Hadde ikke noe 8x der eller noe? Hæ? Var ikke noe 8x? Nei, det er 2x. Ja. Nei. Det er 7-62 ammo, hvis du trenger det.